Og forhåpentligvis så hopper han ikke ut, fordi det er ganske lav combat power. Og det gjorde han ikke. Positivt. Nice. Hei, og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg i Frognerparken for å farme litt Charmander. Jeg tenker at jeg skal prøve å ha mine videoer i rundt 5 minutter. Ettersom at da kan jeg publisere mye oftere video, altså da slipper jeg å gå ut hele tiden. Ettersom at mine videoer nå i 10 minutter, så jeg skal prøve å skalere ned til 5 minutter. Og skal vi se om dere liker 5 minutter video eller 10 minutter video. Jeg jo med Kristoffer som i bakgrunnen der, så jeg tenkte egentlig bare ta og starte å filme og håpe å finne Pokémoner. Fordi jeg har ikke så veldig god tid i dag før jeg skal hjem og ja, jobbe litt mer og få lage noe content for dere. Så la oss dra på Pokémon-jakt. Se her, jeg fant en Starview. Jeg har brukt nå Berry. Denne Starviewen i 609 combat power, så det ja, regelmessig høyt. Nå det veldig mye sol her, så vi skal ta og stå litt i skyggen her. Kasseballen på første forsøk, noe som ja, positivt med min dårlige tommeltott. Og den hopper jo rett ut. Da ser vi en ny Berry med... Jeg tror jeg skal kjøre da Great Ball, jeg da. Forhåpentligvis, og så den her glad i Great Ballen min, sånn at den ikke hopper ut. Og det ser ut som jeg fikk den. En Starview i 600, jeg tror det det høyeste Starviewen jeg har fått. Her har vi en Drowsy. Jeg tenkte at jeg bare tar den i samme slengen. Den i 309. Skal vi se, denne her fikk jeg på første, eller andre kast tror jeg det var, men vi fikk den i hvert fall, den hoppet ikke ut. 110 XP, så det veldig bra. Forhåpentlig så får vi da litt mer av Charmander, for det. Og Odish har jeg veldig lyst på faktisk. Og der kommer jo Charmanderen, eller Charmander. Berry, vi kjører Berry med en gang. Jeg håper på at dere ser skjermen, for jeg kan ikke se den, for det veldig mørkt. Jeg bruker også Great Ball. Treffer den på første forsøk, det positivt, og den hopper ut da. Så det var ikke så positivt. Forhåpentligvis denne gangen her, så hopper den ikke ut da. 1, 2, 3, yes, endelig altså. Det et skritt nærme, jeg prøver å finne en Charmander, eller Charmander som høyere enn 600. Det hadde vært digg det, rett og slett, det hadde vært digg. Ok, egget mitt klekkes, det en 5 kilometer egg, og vi fikk en Poliwag. Og det godt, fordi du får jo 868 Stardust. Nice, så det 444 combat power, og det veldig, veldig nice. En Shellder, 160 combat power. Det greit nok det, nice cast. Veldig, veldig bra for min del igjen. 1, 2, 3, å nei, og så hopper den ut, det 160 jo. Da har jeg brukt en ny Berry. Håpentlig så det her fortsatt en snill Shell. Kom igjen, Sheller, ikke hopp ut. Yes, jeg fikk den. Det var på tide. Ja, jeg kom opp til Monolithen, og der kom Even. 572. Det greit, det. Her skal jeg kjøre med en gang Raspberry og en Ultraball, tenkte jeg. Forhåpentligvis så treffer jeg den her, men ikke det. Jeg bruker så veldig mye popballer. Vær så snill. 2, 3. Yes, det her du. Så Ultraball på Eevee og Berry virker som en positiv ting. Positiv ting. Det bra. Nå tror jeg også vi står nærme nok til å gather Pokestop for å få mer Pokeballer. Så det litt to Drowsy her nede som ikke jeg gidder ta da. Ja, det kjekt å få en Horsea i 298 combat power. Kaste ballen på første forsøk. Og spørsmålet om jeg får taken da. Så vi se. 2, 3. Ah, nei, det hoppet ut. Jeg hadde en liten følelse at den hoppet ut der. Skal vi se om den sjøhesten, sånn om den snill mot meg. Og om jeg faktisk får den i hele tatt. Men det gjorde jeg, og det positivt. Dette liker jeg. Horsea. Og den nye til her, bak løren. Skal vi ta og fange den. Den i 678. Det var ganske imponerende. Kjøre en Berry. Kjøre den også en Ultraball. Denne her sikkert litt vanskelig, for det var en gul sirkel. Der hoppet den ut med en gang. Ok, ok, og der stakk den av. Jeg visste det. Da har jeg og Kristoffer, vi har gått en runde rundt Frognerparken, og det mer rundt på en måte, mot Monolithen og rundt Monolithen, og så nå skal vi ned igjen.
tilbake til der jeg pleier å drikke cola, og det en sånn rute jeg tar, så forhåpentligvis så finner vi noen bra Pokémoner på veien, så la oss sjekke ut. Ok, det dukket opp en Charmander nå, 339 kommer power, jeg skal prøve å først og fremst treffe den, men prøve å fange den uten en berry. Og spørsmålet om jeg får tak i den uten en berry. En, to, nei, da ser det ut som om man bruker berry og en great ball. Og forhåpentligvis så hopper den ikke ut, fordi det ganske lav kommet power, og det gjorde den ikke. Positivt, nice. Ok. Spillet måtte startes om på nytt. Der kommer ja, den dråsen forsvant, greit nok det. Men vi kan jo ta den lille søte tingen her, som en koffing. Koffing i 325. Og jeg bomma jo på første kast, ja. Men andre kast begynte å gå litt bedre. Og koffing hissig? 1, 2, 3. Nei, koffing ikke så hissig. Så tusen takk til deg, koffing. Koffing er det kanskje heter, ikke koffing, men koffing. Da tenkte jeg å ta og avslutte denne her episoden for i dag. Det litt kortere enn normalt. Jeg har lyst til å se hva dere synes med litt kortere video enn 10 minutter Pokémon-video. Jeg håper dere likte den videoen uansett. Hvis du gjorde det, ta og ja, like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Og Kristoffer er hyggelig for å være med meg. Og jeg lurer på noe, så er det bare å kommentere i kommentarfeltet hvis det du lurer på. Og om du har fått noen kule Pokémon, gjerne kommentere det også. Og så har du ikke abonnert. Så gjør du det, fordi da kan du bli en del av linselyser, så snakker vi til en ny video. Og her kommer Outro!